Nydelig. Ja, dere, det lov å klappe litt grann for skikkelig gode skihopp, og dette var et av de beste hoppene i bakken i dag, det på Inge Solbustad. 84 km i timen var farten. 88,5 meter. Andre, og vi nå spente på Geir Atle Vøyen. Siste hopp. Det ble vel noe. Og det var også dagens fest. Ja, det ble mer flukt i 71 meter. Og det kom i 9 minnen, som hadde 85,5 i begge de to første omgangene. Setter jo nedslag, så... Det
på Biri, eller? Ja, på Biri, ja. Hva er ikke mye problemer med nedslaget på vårt inn? 83 meter. Kan vi nok ikke... Langt brukbart. Fint nedslag på... Nok et langt hopp av... Ja, bra. 7 points, 3 points. Michael Aitin, number one so far. Inge Solbustad, Rælingen, Marikon, hopp, timer neste mann. Hadde 82,5 meter i første omgang. Det var vel verdt en applaus. Klart foran Mika Laitinen, 202,5 poeng på Inge Solbustad. Ja, meget bra hopp også på Rino i første omgang. Trond inn i minnen, sånn som han mer kan. Ja, brukbar først poengsum. Hornbakker 215,7. Svajonder Fimsen, 0,7 poeng. Ja, åh! Nok bra og langt! Østlykke, Åsreis, Åsreis. 221,5 poeng. Nummer 3, nummer 3, Brysseknapp. Tone Nieminen, Finland, 208,6, 218,6, 218,6 poeng. Tone Nieminen. Det er viktig å ta fra folk under her.